Det her portal for økologiske grunnkart, og nå skal jeg vise dere hvordan dere bruker funksjonen klikkekart. Klikkekart forhåpentligvis en veldig intuitiv funksjon, det vil si at når du navigerer i løsningen og klikker i kartet, så får du opp informasjon i venstre margen. Øverst får du fylke, kommune, adresse med gårds- og bruksnummer, punktets geometri og høyde over havet. Du kan også aktivere kartlag, og vil få opp informasjon på den samme plassen, men under her. Du kan også velge å se alle treff i alle kartlag som tilgjengelige i portalen, i det punktet du har klikket på. Da bruker du den knappen jeg trykker på nå, og så sender vi spørringer inn i alle datasetter. Da får du informasjon om kartlag som ikke synlig i grensesnittet, men likevel data som har data i det punktet du har klikket i. Ønsker du kun å se kartlaget som du har aktivert, velger du valgte kartlag. Innenfor de ulike kartlagene som du får treff på, kan du lese mer. Da klikker du i venstremenyen, får opp mer informasjon, og kan gå til dataeiers eget faktaark. I den grad i tilfellet dataeieren tilbyr det. I dette tilfellet har dataeier gjort det, og da klikker vi bare på lenka og får lese langt mer informasjon enn det som tilgjengelig i portalen, men som dataeier tilbyr på egen løsning.